Ja, det hører jeg. Ti! Fem! Fire! Tre! To! En! Seks høyre, åpner og nyper to ball inner. Fem venstre pluss. Det fem høyre pluss. Kort fem venstre minus, hold midt over krøn 50, krøn 30 og to venstre pluss. 20, fem venstre minus, halvlang åpner. 100 og to høyre. To høyre kommer her. Fire venstre pluss. 30, fem høyre pluss 80, varning fem høyre, ball inner og tre venstre, halvlang. Tre venstre halvlang, hold inn. 60, og to høyre minus. 50, seks venstre minus, og den nyper to. Den nyper to, hold inn. 60, fire høyre over krøn, åpner til lite krøn. 30, fem venstre pluss, lang nyper til lite krøn, og fem høyre. 100, 4 høyre pluss, 60, 4 høyre pluss her, 60, 5 venstre pluss, halvlang, 200, 6 høyre, så det opp til 6 høyre over krøn, 80, det varning, hold høyre, 50, 2 venstre, 2 venstre, 100, hold venstre, kort 5 høyre minus i veidelen, 60, kort 5 høyre pluss, sporete, 50, 4 høyre pluss, halvlang, nyper minus, hopp, nei, krøn 30, 4 venstre pluss, over krøn, åpner halvlang, 50 til kort 6 høyre, over krøn, 60 og 3 høyre pluss, over krøn, over her, 120. Kort 5 høyre minus, over krøn, 200, 4 venstre pluss, hold inn, over krøn, 120, det er 4 venstre minus, kommer her. Det er pluss, 120, sorry. 5 høyre, og det er trang skikane, kort 1 høyre. Kort 1 venstre. Og 1 høyre minus i veidelet. Kom an! 60, 6 venstre, 50, 5 høyre pluss. Krøn og 200. Til skikane, kort 1 høyre. Venstre. Så det en høyre i veidelet. Høyre. Ja, det seks. Kort fire venstre ball inn. Det to høyre og ut på asfalt. Au, så han ikke. 60. To venstre. 60. Til ball inner. Og to høyre minus, og den nyper halvlang, 30. Seks venstre nyper fire. 400, nyper fire. Skikane. Kort en høyre. En venstre. To høyre. 50. To høyre, 30, tre venstre minus nyper. 200. Så det lite grønn. Varning, 80, skikane, kort, en høyre. En venstre, en høyre. 60, skikane, hold venstre, fire venstre. Kort, en høyre. Hårnål venstre, kort, to høyre. Så det tverre hårnål høyre. Rundt ball her. Seks venstre over stort gupp, kom an. Kom, og kom igjen, kom igjen. Så det hopp, 30, grus og 600. Kort fem høyre pluss over grøn igjen. Woho! Fem høyre pluss, 30, 300. Stort krøn, 180.
glatt, en venstre I veidele. En venstre. Opp 60. Prøv omgående 6 venstre, 5 høyre nyper. 50 til 4 høyre. 120. 3 venstre over på asfalt. 30 til 3 høyre pluss. Hold høyre og kort 4 venstre 50. Rolig. 3 høyre minus. Nyper med grus inner. Stein inner. 3 høyre her. 4, 5 venstre halvlang. Nyper 2. Hold inn. 80. Grøn og 5 høyre pluss over grøn. 80. 4 venstre pluss. 60 grøn. 80. Så det krøn og ned 100 til 3 høyre. 3 høyre. 120. 6 høyre. 60 varning ned 50 og 3 høyre pluss over bru. Til kort 3 venstre minus. 3 venstre minus. 50. 2 venstre åpner lang. Nå var det gøy. Nå var det bra. Moro, vet du.